Vi er fulle av presenteres av Sendfinans, Obos, NT og Saglien Media. Det var litt sånn Norway Cup-vibber. Og vi havner under, vi spiller dårlig. Eller der går den i mål! Og det blåses. Lillestrøm ødelegger store, store bursdagsfeiringer for Tromsø på 100-årsdagen. Kanarifansen stolte står på Åråsen i alle år. Vi offrer det vi har for LSK. For vi vet både du og jeg at fugla nå skal reise seg og sterkere enn før. Her kommer fugla. Vi er fugla. Vi er fugla. Vi er fugla. Vi er fugla. Det er duket for ny kamp i Obos-ligaen. LSK har reist til de dype skoger for å møte Kongsvinger. Så er det retur, og 1-0! Lene Olsen lukter det! Lene Olsens corner igjen. Ja! Her da, var den inne? Eller? Der er den i hvert fall inne! Ingen tvil! 2-0! Ja, se på Guven da! Se på Guven! Fram til Gustafsson. Nei. Eller der. Går den i mål? Daniel Gustafsson! I en kamp som minner om årsbeste, tar LSK med seg 3 poeng hjem til Åråsen. Jeg har jo spilt der før, så det er jo artig å komme tilbake til klubber man har spilt før. Og mot Kongsvinger spiller vi egentlig en veldig, veldig god kamp. Første gang er egentlig ganske jevn i starten, men også da så føler jeg at det er en sånn trygghet på banen, og at det er en samlet gjeng da, som har samme mål og som har troa på det vi driver med. Lokale unggutten Mats Sedenstad Kristiansen har fått ny tillit i LSK-buret og spiller en glittrende kamp. Han holder buret rent og tar med seg en god følelse hjem fra Kongsvinger. Jeg følte at det var min mulighet til å ta tilbake plassen, og det måtte jeg bare gripe, og det følte jeg gjorde. Men de komfortable og dominante kampene må la vente på seg for LSK. Her da, Magnus Norengen Knudsen, så står Kurucay der, men så kommer Lillestrøm med flere mål. Ingen offside denne gangen, Lene Olsen kommer alene med Lillevik, Lene Olsen på tvers, og der er Lillestrøm, der skårer Lillestrøm! Og det er Daniel Gustafsson! Den kampen der var langt under par. Uten å skylle på noen ting, så er det en håpløs gressbane. Det er humpete, den er tørr, utrolig vanskelig spilleforhold. Ja, det var litt sånn Norway Cup-vibber. Vi møter et ikke veldig bra lag, men det er rett og slett en fryktelig kjedelig fotballkamp. Det er tid for forandringer, for overgangsvinduet har nå åpnet, og det skjer mye på kort tid i LSK. Den tidligere LSK-spilleren og nåværende utenlandsproffen Bjørn Bergmann Sigurdsson vender tilbake til Åråsen. Vi får en spiller som har en enorm kraft. Og når jeg sier kraft, så er det kraft i sprintene sine, kraft i det trøkket hvor han kan stå og bryte med to midtstoppere og gå og vinne ut av den duellen. Kraft i form av kraftfulle avslutninger. Kraft i veldig mye av det han gjør. Kristoffer Rødmarksbakken drar på utlån til Ullkisa, men stoppekjempen Espen Garnås går motsatt vei og hentes til LSK. I utgangspunktet så var jeg ikke så interessert å gå til en Obos-klubb, men
når LSK kom på banen, da var det litt annerledes i og med at det er en såpass stor klubb og at jeg vet at vi skal kjempe i toppen i år forhåpentligvis rykke opp, og hvis ikke i år da, så garantert neste år. Samtidig kjøper Tobias Salkvist seg selv ut av kontrakten med LSK og drar tilbake til Danmark. Man ser at det kanskje det er smart også å skille sine veier, og det var en grei avslutning på det, og en ryddig avslutning. Det endte opp med at han kjøpte seg ut av avtalen. Skadeskuttet Sindre Maurits Hansen pådrar seg nok en alvorlig skade og terminerer med det kontrakten med Fula. Synes jo det var en veldig fin og grei avslutning på noe som i utgangspunktet var trist, men veldig greit for begge parter egentlig å inngå den avtalen. LSK forlenger også kontrakten med Magnus Knudsen. Prosessen gikk veldig fint for seg med at Simon ga meg et kontaktforslag, og så hadde jeg og pappa noen samtaler sammen, og så tok jeg med kontrakten til agenten min. Så ble vi enige om betingelsen der på en veldig fin, ryddig måte. Med oppfriskning i stallen tar LSK imot serietoer Ranheim til en tøff toppkamp. Kampens utfall vil ha mye å si for LSKs sjanser for direkte opprykk. Solli titter opp. Solli, det er glimrende gjort. Så her kan det komme en avslutning, og det gjør også skuddet kommer! Og for en kanon! Like før pause skårer Ranheim, og LSK går til pause med ett mål i sekken. Og vi havner under, vi spiller dårlig. Når du skaper så mye trøkk da, rundt motstanders boks, så er det liksom, du bare venter på at den siste, at det skal løsne. Her kommer vi til å score. Kallevåg, friske bein, kommet inn. Så kommer innlegget, det er bra slått inn på bakre. Åh, så kommer det for Lillestrøm! Vi hadde en god følelse hele veien, altså det er ikke alltid du har det. Og det husker jeg Geir Bakke sa til meg etter kampen, at dette var vendepunktet. Så føler jeg at alle sammen, spillere og trenere og folk rundt, føler at ok, nå snur det. Hadde vi tapt den kampen, så hadde det blitt ekstremt vanskelig. Vi er Fula presenteres av Sendfinans, Obos, NT og Saglien Media. Og veien videre ser ganske vanskelig ut. For i 15. serierunde drar LSK til serieleder Tromsø for å forsøke å spolere deres 100-årsjubileum. Dermed er det bare én ting i hodene til Bakke og Co. Nemlig å gjøre en god treningsuke om til en kruttsterk kamp. Kjem fra et fint resultat, og håper vi kan bygge videre på det vi gjorde den siste halvdelen andre omgang. Videre ingen offside, Lede Olsen. Krokstad, dette er bra spill av Lillestrøm. Her kan skuddet komme, og skuddet kommer! Og målet kommer for Lillestrøm, som leder fortjent på Alfheim. Og det er Torbjørn Kallevåg. Det er glimrende spill av LSK. Og det blåses. Lillestrøm ødelegger en store, store bursdagsfeiring for Tromsø på 100-årsdagen. De vinner 1-0 på Alfheim. Yes! Det var en solid avseier! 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 Det var en solid avseier!
Det var en viktig kamp, spesielt den kampen før mot Ranheim og kampen mot Tromsø. Det er litt sånn, når vi er i den situasjonen vi er i nå, så er innbyrdes oppgjør og er ekstra viktig å ta. Så det var et kjekt mål å kunne score for å bidra til en så viktig kamp. Under oppvarmingen i Tromsø pådrar Alexander Hørtska Sandnes seg en alvorlig kneskade. Det er en del av menisken som er på en måte glippet av hele leddet, så måtte den da sys, og den er samlet igjen. Da. Så kan det ta fort et halvt år før man er tilbake. I tillegg dro Bjørn Bergmann Sigurdsson på seg en brist i ribbeinet i kampen mot Ranheim. Det er med andre ord få alternativer fremover på banen for et skadet skutt eller sko. Nordmann Kristiansen og de andre frivillige forbereder Åråsen til ny kamp mot Kongsvinger. Jeg har tatt her sånn, for jeg bare gikk i langsiden. Til kampen er LSKs midtbaneelegant Ifeanyi Matthew ute med suspensjon etter å ha pådratt seg for mange gule kort. Jeg bør ikke bli bitt her, så skårer vi begge noen. Deilig. Det skjer. Stillingen er 0-0 til pause, og Geir Bakke forbereder noen finjusterte endringer til andre omgang. Krutsen header, og så går det i mål! Det er en skåltur av Rifi Mandanda, og det er Magnus Krutsen som gjør det for Lillestrøm! Magnus Krutsen skårer det viktige målet for hjemmelaget med bare 6 minutter igjen å spille. Her kan Bjørn Bergmann Sigurdsson. Skal du punktere det for Lillestrøm? Din første skåring på Rosten i dette minuten. Han går forbi, og så skårer Bjørn Bergmann Sigurdsson! Og Lillestrøm sikrer 3 poeng på Rosten. Mot Kongsvinger debuterer juniorspiller Eskil Ed for LSKs A-lag. Å kunne debutere på Åråsen, det er noe beste jeg har følt. Det er helt magisk. Og Magnus Knutsen noterer seg sin første scoring for LSK på hodet. Det var en veldig stor opplevelse for meg. Det er bare sånne ting man drømmer om, egentlig. Bli bytta inn, score et avgjørende mål. Holdt på å bli matchvinner. Sånne ting, det er bare sånn man har dagdrømt om. Det er dagdrømt om mye også, jeg skal ikke lyve på det. Det er rett og slett en stor drøm som gikk oppfyllelse. LSK inngår en byttehandel med HamKam, der Ebaye Moses drar til Hamar-klubben, og Tobias Svensen kommer til Åråsen. Først og fremst at det var en av Norges største klubber med den beste fansen i Norge, og at klubben skal bygge opp noe nytt igjen, og det var noe jeg hadde lyst til å være med på. Vi spiller mot den i andre serierunde her på Åråsen, og ser at dette er spennende, og vet også at han har en kontrakt som er ganske kortvarig i HamKam ut året. Tar jeg 11? 11? Ja. Du får... Få dager etter Kongsvingerkampen tar LSK turen til shoppingmekka Strømmen Storsenter for å møte Strømmen i lokaloppgjør. Foran Lillevik nå, samtlige Lillestrøm-spillere inn på første, og her skytes det, raffen med venstre, og så forlenger den i mål. Bare Garnås som var der til slutt. Krokstad lar den passere, og så gjør han det. Han skårer i sin debut. Han bruker 10 minutter. Der er det slutt. Lillestrøm er best i lokaloppgjøret. I kampen setter flere nykommere sitt første LSK-mål. Jeg har målet om å score i hver kamp, egentlig. Men jeg får jo alltid dødballer, ikke sant? Så da blir det jo alltid litt farlig, og vi har jo veldig gode dødballtakere, så
Når den endelig kom bort mot Strømmen, så var jo det utrolig deilig i et sånt nabooppgjør også. Det ble jo en liksom drømmedebut mot Strømmen, så var det liksom lokaloppgjør, og fikk komme inn og score, og vi vant og sånne ting. Så det var egentlig, kunne ikke bedre med en bedre debut egentlig. I neste episode av Via Fugla. Nå er det over! Ja, men da får vi se da. Er det for sent nå? Nå er det ferdig! Ja, du er veldig trist hvis du ikke har fått ut det. Kommer seg forbi en mann. Fin passning. Får lagt igjen, og så skyter han av for en scoring! Jeg har drømt å spille for Lillestrøm siden jeg var 5 år og satt på tribunen her. Så det er veldig stort. Så synger vi på stadion nå.